Let's go party. Okay. Okay. Ha det. Ha det. Vi var ikke utro, da. Vi var ikke det. Vi var ikke det. Nei. I said goodbye to me. I looked in the mirror. Then I began to cry. Litt lykkelig. Litt lykkelig. Ending the game is like changing the name of your favorite song. Det er sikkert. Jeg bare føler at du går rundt og venter på noe. Jeg skjønner ikke hva det er lenger. Elsker deg. Men jeg elsker deg ikke.